Velkommen, Iselin Guttormsen. Takk. Irriterer deg at det heter Guttormsen? Hvorfor det? Hvorfor skal det være irriterende? Vær en seksolog. En seksolog er en som tar for seg emner innenfor seksualitet, kropp og grenser og sensualitet. Det er det du står for? Jeg står for veldig mye mer enn bare det også, men ja, kort fortalt. Visste du at den første anatomiske korrekte tegningen av klitoris ble laget i 1981? Og at det står flere steder at klitoris har 8000 nerver? Men at dette tallet er fra 1976 og er basert på en studie av kuer. Kvinner har faktisk 10.280 nerver i klitoris. Det stemmer. Det stemmer, fy fader. Du har gjort research. Det får han si. Herregud, du må være den lykkmasteren. Færre og færre er i forhold. Tror du dette bare vil fortsette, og hva tror du er grunnen til at folk velger å være single? Å, det er et godt spørsmål. Jeg føler folkene har mistet troen på kjærlighet. Folk er utro hele tiden. Det er bare folk bare ramler rundt med pikker og fitter overalt. Hva sa du? De ramler rundt med pikker og fitter overalt. De er liksom bare, det er utroskap over en lav sko. Folket har mistet troen på kjærlighet. Tror du at sosiale medier er en grunn til dette? 100%. Jeg tror man alltid er på jakt etter noe bedre. Man blir aldri fornøyd. Man klarer ikke å slå seg til ro, for det finnes jo alltid et bedre alternativ. Gresset er grønnere på den andre siden. Ja. Etter min mening så er menn like følsomme som kvinner. Er du enig? Ikke hvis man snakker om klitoris og kukhue. Dere har bare 4000 nervehinner på deres glans, mens vi har da over 10.000, så der er vi litt mer følsomme, faktisk. Om Norge måtte ut i krig, og bare kvinner skulle forsvart landet, hadde det gått? Ja. Hvis kvinner hadde forsvart og styrt dette landet i utgangspunktet, så hadde det ikke vært noe krig. Det mener du? Ja, men se, hvem er det som styrer all krigføring i verden per dags dato? Ville du stolt på kjæresten din med en PT som er topptrent? Ja. Kjæresten min danser med topptrente damer som er dritsexy hele tiden, så ja. Kristin Gjelsvik. Ja. Skulle lage et glow-up-kurs til 3599 kroner. Du har ikke vurdert noe lignende, da? Hva mener du med det? Trenger jeg det? På ingen måte. Nei, Jesus Christ, nei. Lett igjen til penger, siktet jeg til. Åja, om jeg kunne tenke meg å starte et lignende kurs? Tja, kanskje sånn der how to do the greatest hand job, et eller annet. Kanskje, jeg tror det er gode penger i det. Hva tenker du om menn som sminker seg? Fantastisk, you do you, honey boo. Du reiser rundt landet og gjør stand-up med showet ditt som heter One Night Stand. Ja. Har det blitt mye One Night Stand opp gjennom åra? Nei, jeg tror aldri jeg har ligget så mye rundt som jeg gjør med One Night Stand mitt nå, for nå har jeg One Night Stand rundt i alle byer i Norge. Men før den tid, jeg er kjærestejente. Så det har ikke vært mye One Night Stand, nei. Skal vi danse var en suksess for deg? På mange plan, eller hva? Jo, absolutt. Og de gangene jeg falt, så falt jeg... Pladask. Det var mye mer romantisk enn det jeg hadde tenkt å si. Jeg skulle si at jeg ramlet opp på kuken til danspartneren min, mens du sa... Når kvinner er utro, så hører vi ofte at det skyldes på andre ting. Som for eksempel, han så meg ikke lenger. Eller man bruker ord som for eksempel entanglement. Slik Jada Pinkett Smith gjorde. Hvorfor er det slik? Jeg tror det er en forskjell på når menn og kvinner er utro. Det har de jo forsket på. Menn er utro av spenning, og de trenger å bli bekreftet og få denne verifiseringen. De kan like gjerne fullt ut elske partneren sin samtidig som de er utro. Mens når kvinner er utro, så er det mer følelser involvert. Altså, forholdet er mer buttfucked når en kvinne er utro. Da er hun på vei ut. Du sier at forholdet er buttfucked? Det har vært mye snakk om at kvinner skal løfte hverandre opp.
Stemmer dette i praksis? Jeg føler at vi kvinner er hverandres verste fiende noen ganger, ass. Vi er så stygge mot hverandre. Ja. Fortell mer. Nei, altså, jeg kunne ønske at vi klarte å følge dette med at vi skal løfte hverandre opp, men jeg tror det ligger mye misunnelse og sjalusi og usikkerhet. Så jeg er litt sånn, for alle kvinner som ikke klarer å løfte andre kvinner opp, som må tråkke på dem, så tror jeg det ligger mye usikkerhet i bånd, og da synes jeg faktisk litt synd på dem. Titanic, filmen har du sett. Ja. Mm. I den filmen så er Rose utro med mannen sin. Eller med Jack. Hvorfor snakker ingen om det? Fordi partneren hennes var en douchebag. Så du tenker at det er en god nok grunn til å da være Nei, utro? Nei, de må jo kommunisere, vet du. Må det. Så det er... Hun var ureddig. Rose var ureddig. Hun var uryddig. Trenger kvinner menn lenger? Veldig godt spørsmål. Og det snakker jeg om i One Night Stand-et mitt også, i showet mitt. At hvordan skal vi som verden ende hvis vi fortsetter sånn som vi gjør nå? For hva skjer da? Og det ser vi blant annet nå i Nord-Korea. Hva er det som skjer der? Jo, kvinner, de nekter å føde flere barn. De nekter å ha seg med mannfolk før vilkårene blir bedre. Så du tenker, ikke noe mer? Gutta, det ligger dårlig an, ass. Hvis det ikke blir skjerpings. Ja, for det man ser nå er jo at dildoen har på en måte nesten tatt over for mannen. Og det må jeg si, at dildoen skal jo ikke være en erstatter for mannens kuk. Det skal være noe man tilføyer sexlivet. Så gutta må slutte å se på det som en trussel. Det som er guttas største trussel er at de oppfører seg som rasshøl noen ganger, fordi de har fått dårlig påvirkning. Det som ofte blir snakket om nå er at mannen føler seg truet av dildoen. Ja, det synes jeg er trist, da. For det er, det er ingenting som kan slå sex med en mann, og pikken til en mann, og nærhet, og sensualitet, og kjærlighet, og kommunikasjon, og kjenne håret på kassa, og alle de mytene. For dildoen kan ikke se deg i øynene. Absolutt ikke. Men den kan kjenne meg. Kvinner sier ofte at størrelsen ikke har noe å si. Det er hvordan man bruker den. Kunne du blitt sammen med en med mikropenis? Størrelsen har noe å si. Men det er ikke alltid størst som er best. Seksualitet handler om så mye mer enn bare penetrering. Sex handler om så mye mer enn penetrering. Så ha en partner som han hadde hatt mikropenis. Har jo tunge og fingre for det. En gang til. Man har jo tunge og fingre, og man har jo dildo, da. Så, ja. Så det kunne gått? Ja, 100%. Fordi du tenker at hvis dere hadde for eksempel isbada, så hadde det ikke vært noen forskjell? Kanskje. En snegle kryper alltid inn i kjellet. For den hadde jo vært veldig stabil. Den hadde jo vært sånn hele tiden. Ja, er det en ting jeg ønsker i mitt liv, stabilitet. Så er det stabilitet. Det er jo det kvinner ønsker. Ja, det er trygt. Trygt og godt. Mm. Nå har vi et nytt segment. Nå har jeg sendt deg en ny video. Skal jeg åpne opp og se på den nå? Gjør det. Du hører riktig. Han driter? Ja. Ja? Han holder seg fast til veggen. Men er det lyden av dritt som... Ja, det er, ja. Ja? Mm. Instrumentalt? Jeg har en kommentar jeg synes var veldig fin, og det er «It's so bad he put his hand on the wall». Har du opplevd det før, Iselin? Du sitter og bæsjer, og så må du holde deg fast. Det er en kjempeteknikk hvis du har bæsjetreng. Gjerne på et smale toalett, bruk kreftene dine til å... Mm. Hvis du har født et par unger, da, så... Kjenner du til litt den der trøkkekunsten? Ned med haka. Så kommer den. Så det er som å få et barn? På mange måter, ja. Hvis du har forstoppet. Bare veldig mildt, da. Et barn er jo litt større, kan du si. Mildt barn. Se om du finner en kommentar der nå, Iselin. Bro's not shitting, he's shooting. Den er veldig fin. Den er gøy. Ja, den tenkte jeg på. Ja, det høres ut som skudd. Definitivt. Ja. Nå har vi et nytt segment, som heter Fem kjappe. Greit, jeg skal skru av denne. Jeg er livredd for at jeg skal ringe noe. Har pingviner knær? Godt spørsmål! Da, hvis de hadde hatt det, så hadde de ikke gått så immer. Men de må jo ha noe ledd. Ja, de har knær. Ville du løpt naken ned Karl Johan for en god sak? Jeg er jo allerede nesten halvveis naken på Instagram, så what's the difference?
Ja. Hvem ville du cancel hvis du hadde mulighet? Må jeg svare på det? Gjerne. Av alle i hele verden, liksom? Å ja. Å, det er så mange. Åh, her skulle jeg være rask. Ikke være rask. Ja, nei, da, Donald Trump. Ja. Hvem ville du invitert til middag, levende eller død? Whitney Houston. Ja. Ja. Hun ville jeg invitert på middag. Det hadde vært en interessant middag. Ja, Whitney Houston eller Eva Braun. Eva hvem? Braun. Er det ikke den heter? Jo. Hvem er det? Det var hun som var sammen med Hitler. Å ja. Ja. Hun, det hadde vært interessant. Hun snakket jo alltid om at hun følte seg som en ful i gullbur. Og så lurte jeg på, hva var det som gjorde at du, hvordan var det rasshølet der på privaten? Hun tror jeg var utro. Tror du det? Ja. Mot Hitler? Ja. Å, helvete. Hvis du kunne vært et dyr, hva ville du vært? I am an animal. Jeg ville vært en panter. Nytt segment. Det er et spørsmål som kommer fra siden der, til meg. Anders, er du klar? Fuck, marry, kill. Fredrik Solvang, Vår Staude, Anne Lindmo. Fuck, Vår Staude. Marry, Lindmo. Kill, Solvang. Vil du ikke fucka Solvang? Nei. Ellers takk. Iselin Guttormsen, takk for at du kom. Takk for at jeg fikk komme. Gjerne be folk... Hva sa du at du... Takk for at jeg fikk komme. Jeg liker å komme. Gjerne be folk abonnere på kanalen, like og kommentere. Det kan du si i det kameraet der. Der er kameraet. Folkens, nå har dere kun én ting å gjøre, og det er å abonnere på Popcorn på YouTube. Og så må dere like videoene, følge med og få alle oppdateringene, for dette vil dere ikke gå glipp av. Takk. Takk.